så går han fra veien som er stor der borte, ser han hele veien opp til fjellet her. Det er store drømmer for området på Grinde, gjengen i CKH går svanger med. For sykkelklubben Haugalandet det som de vil, står et nytt sykkelanlegg for barn og unge klar om få år. Vi har planer her i Grinde om å bygge en sykkelpark, der vi kan få til nye barn og ungdom i klubben, og vi vil lage anlegg for alle egentlig. Alle fra de som bruker en sparkesykkel, til de eldste som sykler kanskje på landeveissykkel og terreng og BMX og alt. Så her ønsker vi å lage et stort anlegg på sikt, men begynne i en litt mindre skala med et prosjekt for barn og unge som allerede har i klubben, og et treningsanlegg for dem. Bak oss her så har vi en eiendom på 470 mål som tilhører Tysvær kommune. Det er deler av denne da vi håper på at vi skal få lov å låne og bygge på sykkelpark. Det vi ser for oss er jo her nede på flatene bygge pump track, hopplinjer, mindre anlegg. Og så vil vi jo ha stier til topps, som du kan ha en enkel vei opp, og så en mer utfordrende vei ned. Det her kan det gå fort. Ja, her kan det gå fort. Like før jul fikk klubben klarsignal til å starte planleggingen av Tysvær kommune. Klubben fikk også 100 000 kroner av Equinor til forprosjektet. Vi har estimert et forprosjekt til 200 000. Og så har vi også da satt av 200 000 i klubben til å hyre et profesjonelt firma til å prosjektere veien videre. Og da kommer det mange delprosjekter som vi får prøve å realisere mest mulig av dem. Drømmen videre får vi bruke mange år på. Vi går inn i en bruksrettsavtale på 30 år her, som vi har mye tid å utvikle oss på. Målet er at anlegget skal stå klar innen få år. For CKH vil den nye sykkelparken bli et viktig aktivitetstilbud. Ja, det er kjempeviktig for oss og for å beholde spesielt barn og unge i klubben, da, og lage et anlegg der de kan få utfordringer i alle alder. Og at vi har en permanent plass å trene, en plass som er kan føle er våres, og der vi har lov å gjøre litt mer enn det vi har lov til ute i skog og mark, sånn som det er i dag. Vi har jo områder vi trener og sykler på i dag, men det er jo stort sett utmark, der det er stier. Vi gjør jo ikke så mye med disse stierne. Her ser vi jo for oss at vi kan bygge mer elementer, få inn grus, få inn tremateriale, for å bygge det litt mer sykkelvennligt.